Leksjon 4. Er du sulten? Er du tørst? Er du sulten? Hva vil du ha å spise? Vil du ha noe å spise? Liker du syltetøy? Vil du ha ei brødskive? Et brød? Ei brødskive? Et rundstykke? Smør? Ost? Ei skive med ost? Syltetøy? Skinke? Et egg? Ja takk, jeg vil gjerne ha ei skive. Nei takk, jeg er ikke sulten. Ja, jeg vil gjerne ha syltetøy. Jeg har lyst på ei skive med skinke. Er du tørst? Vil du ha noe å drikke? Hva vil du ha å drikke? Liker du øl? Vil du ha melk? Vil du ha soyamelk? Vil du ha mandelmelk? Liker du mandelmelk? Vann? Melk? Saft? Juice? Brus? Kaffe? Vin? Øl? Te? Jeg har lyst på en kopp kaffe. Takk. Jeg vil gjerne ha et glass melk. Ja takk, kan jeg få et glass brus? Nei takk, jeg er ikke tørst. Nei takk, jeg drikker ikke øl.